I morgen er det 17. mai, og det er sikkert hjemme hos dere som det er hos oss i ettermiddag. Litt sånn kaotisk, skal gjøre mye før 17. mai, strikke skjorter og lage pavlova, og så videre og så videre. Jeg har tenkt å si et par ord til deg, en liten pep-talk med deg, før jeg setter meg i bilen og suser hjem til sirkuset mitt. Og det handler om kanskje det viktigste for 17. mai. For det er jo egentlig ikke det viktigste at pavlovene er på bordet, eller at skjortene er så veldig strøkne og fine. Det er fint det også, altså. Men det viktigste er jo faktisk hvordan man har det sammen. 17. mai kan være en skikkelig deilig, herlig dag. Jeg skulle til å si i hvert fall sola skinner. Men det været kan vi ikke gjøre så mye med. Men vi kan gjøre noe med hvordan stemningen hjemme hos oss skal være. I hvert fall være med å påvirke den. Og da er det én ting som er helt elementært for at den stemningen kan komme på plass, for at det skal være ok å være sammen. Jeg er Maria Mark, og jeg er partolken som hjelper part å forstå hverandre bedre. Og noe av det som jeg ser går igjen hos alle par, så handler det rett og slett om at vi glemmer å snakke sammen. Enten fordi vi gjør det så travelt, fordi at vi synes det er vanskelig å snakke sammen. Det er litt vanskelig å sette ord på det vi egentlig tenker, og vi er redd for reaksjonene fra den andre kanskje. Eller det kan rett og slett være så enkelt som at vi tror at det funker ikke likevel. Det nytter ikke. Og jeg har lyst til å gi et tips for 17. mai. Og det handler om å snakke sammen. På forhånd. Ta den der lille praten i kveld, om det er så på sengekanten før dere sovner, eller om det er en 10-minutters prat i kveld på kjøkkenbordet, hvor dere går igjennom hva dere ønsker for 17. mai. Hva trenger dere? Hva trenger du for 17. mai? Hva slags behov har din kjære? Barna deres, hva slags forventninger er det? Og det å gå igjennom forventninger og avklare behov, det kan være med på å gjøre alt for at 17. mai skal bli en god dag, eller en skikkelig stresset drittdag. Å snakke sammen. Da må jeg pushe litt på at det handler like mye om å lytte til den andre. At du lytter til hva den andre, hva din kjære egentlig mener, hva han eller hun egentlig har behov for. Lytte til betyr at man må tie stille selv. Og så betyr det også, hvis det skal være suksess med det hele, å anerkjenne rett og slett det den andre har behov for, eller det den andre tenker. Og det er ikke dermed sagt at du må si ja til alt, men å si at ok, jeg forstår at dette er viktig for deg. Hvordan kan jeg møte deg på dette? Og det her funker jo først når begge to kan si sånn. Når begge to kan sette ord på at dette trenger jeg, dette ønsker jeg for dagen. Dette er viktig for meg. Veldig ofte så er vi forskjellige, eller de aller fleste av oss er veldig forskjellige, og det er der utfordringene dukker opp, at vi er så forskjellige. Og det å faktisk lytte til den andre er helt avhengig, er vi helt avhengige for å kunne møte den andres behov. Så er du den som er vanskelig for å sette ord på hva du egentlig trenger, så kan du kanskje ha nytt av en liten stund for deg selv og tenke gjennom hva trenger du, hva ønsker du for dagen i morgen, vil du egentlig bare ta det helt rolig, trenger du at dere snakker, har noen sånn pep-talker med hverandre i løpet av dagen, er det viktig for deg at det er en mild tone i stemmen når dere snakker sammen, er det viktig for deg å ha litt tid alene eller for deg selv eller med en av ungen eller hva det måtte være før dere drar til familiekalas, hva vet jeg, kjenn etter hva du trenger og så kan du formidle det til din kjære. Og så er det sånn at dagen i morgen er jo veldig typisk som vi kikker på de andre og ser hvordan alle andre har det, og kanskje dette litt igjennom selv. Og jeg vet at hjemme hos oss så kan det være ganske kaotisk om morgenen. Vi skal ha toget, skoletoget skal gå grytidlig. Det er jo helt galskap for de fleste barnefamilier å komme seg ut så tidlig med hele bøtteballetten i finstasen. Så det å faktisk avklare på forhånd hvordan kan vi gjøre morgenen i morgen, så god som mulig, selv om det er tidlig. Og så vite at når vi drar ut og står langs veien der, eller går i toget, så er det lett å kikke på alle andre og si at åh, så fine de er, det virker som de får det så bra til. Og så føler man at man detter helt igjennom selv. Vit at bak fasaden, bak den fine fasaden som er i morgen, så er det mest sannsynlig et helt normalt kaosliv som du kjenner på selv. Eller kanskje du ikke kjenner på det engang. I hvert fall altså, er det lett å sammenligne seg, og så er det noe man anerkjenner det vi har. Og kanskje kan dagen i morgen være en dag hvor dere kan sette ord på hva dere setter pris på med hverandre. Velge å holde din kjære i hånda, eller gi en tilbakemelding om at dette liker jeg så godt med deg, så godt at vi er sammen. Og så vet jeg at dagen i morgen er ganske tøff for mange også, fordi at det er ikke sånn at en sånn familiedag, en festdag, nødvendigvis er det man kjenner på innsida. Noen har kanskje akkurat avbrutt et forhold, kanskje er det en dag hvor dere bestemmer dere for å være sammen av hensyn til unge og så videre. Enda viktigere at dere faktisk avklarer forventninger og behov.
Jeg kommer til å minne om det til jeg blir grønn, og jeg må stadig trene på det selv også. Jeg blir aldri utlært selv. Så avklare forventninger og behov, og avklare i detalj hva betyr det faktisk, når og hva og hvordan og så videre. Ha denne pep-talken, og det kan godt være at det er nyttig å ta den i løpet av dagen i morgen også. Ja. Så, noen punkter jeg måtte bare se her om jeg hadde sagt det jeg tenkte jeg skulle si til deg. Jeg ønsker deg en skikkelig god 17. mai. Håper at ettermiddagen i kveld også kan være en god ettermiddag, på tross av kanskje mye som skal gjøres. Drit i om ikke alt er perfekt. Det viktigste er at dere snakker sammen, at dere kan ha det godt sammen. Og av hensyn til unga, får lov til å ha en harmonisk og god dag. Sjekk også ut med unga hva de trenger, forventer og ønsker. Annet enn is. Ha det!